Kommuner over hele landet forbereder seg på kraftige kutt i tjenestetilbudet fordi de rett og slett mangler penger. Men hvordan er det mulig når de frie inntektene ifølge regjeringen øker med 2,5 milliarder kroner neste år? Ja, den nest største kommunesatsingen på 15 år, sa regjeringen da kommuneproposisjonen ble lagt fram i vår. Det er der det økonomiske opplegget for kommunene presenteres for Stortinget. Men ute i kommunene så er det få spor av rekordsatsinger. Tvert imot skal det kuttes en lang rekke tjenester. I 3 av 4 kommuner går driften i minus, og spesielt stort har merforbruket vært innen pleie og omsorg. Også i fylkeskommunene er det pengemangel, noe som ikke minst rammer tilbudet til elever i videregående skole. Og samtidig som det planlegges kutt, så øker avgiftene kraftig til vann, avløp og renovasjon, og dermed vil mange oppleve at de betaler mer for et offentlig tilbud som samlet sett framstår som dårligere enn før. Velkommen til Politisk kvarter, Gunn Marit Helgesen. Tusen takk. Du er styreleder i kommuneorganisasjonen KS og snakker også på vegne av alle landets kommuner. Hvorfor er det så mange kommuner som mangler penger akkurat nå? Det er jo, vi er jo midt i en dyrtid. Store økte kostnader på nær sagt alle områder. Det er høyere renter, det er masse flyktninger, det er for få folk som fører til overtid. Så det er ganske mange faktorer som ligger bak at økonomien er slik den er. Og i tillegg så får man jo kontinuerlig løfter om enda bedre kommuneøkonomi og nye reformer som nesten aldri er fullfinansiert. Så det er jo det store bildet, og økonomiske situasjonen nå er så alvorlig at vi rett og slett må få oppmerksomhet på hva som må gjøres annerledes. Hvor er det verst? Nei, det er verst på pleie- og omsorgsområdet, fordi der er det 96% av norske kommuner som rapporterer at de har mer forbruk allerede. Men det er over hele feltet. Alle kommuner? Alle kommuner, store og små fylkeskommuner. Alle, nær sagt alle, sliter med at pengene strekker ikke til det som man innbyggerne forventer av tjenester. Hvordan vil dette merkes for innbyggerne da? Ja, det merkes ved at man nå må omprioritere, kutte tjenester, se på skolestruktur, se på fritidstilbud, gjøre store endringer i de tjenestetilbudene som innbyggerne forventer at de skal få, og som da medfører mye følelser, mye dramatikk og fryktelig vanskelige beslutninger for de som skal sitte og styre. Kommunene peker altså på lavere skatteinntekter og høye renteutgifter, men at renta skulle opp var jo noe med alle med lån fikk beskjed om. Hvorfor har ikke kommunene tatt høyde for dette? Kommunene har tatt høyde for det. De driver omstille kontinuerlig, men det er så mange andre faktorer i tillegg som gjør at denne kostnadsveksten merkes slik den gjør. Og så er det jo riktig å legge til da at sannheten når det gjelder de frie inntektene, de er på nivå med 2016, og det står også i regjeringens egen budsjettmelding, hvis man tar vekk demografiutviklingen. Demografiutviklingen, altså befolkningsutviklingen, ja. Det at vi blir eldre. Mm. 3 av 4 kommuner varslet allerede i mai, altså ifra om et merforbruk. Og merforbruk er et fint ord da, for å bruke penger man ikke har. Vi hørte et tidligere innslag ved Nyhetsmorgen, så bare luksusfellen ble brukt som begrep. Kommunene har altså rett og slett levd over evne. Nei, det vil jeg ikke si. Det vi snakker om er velferdstjenester til innbyggerne. Det er tjenester som både regjering og storting lover at innbyggerne skal få. Det betyr at da må man også fullfinansiere de oppgavene og det ansvaret som kommunene sitter på. Og så vil det jo alltid være omprioritering og omstilling som må til. Det driver norske kommuner med kontinuerlig. Men sannheten nå er jo at kostnadsveksten er så betydelig. Antall flyktninger har økt. Vi hadde en pandemi som også tok alt som var reserver, holdt jeg på å si. Og vi mangler folk til de fleste områder. Og det betyr at nå er det virkelig alvor, og det er det alvoret vi ønsker å få understreket. Men offentlige budsjettet vokser, og vokser, er det ikke også et ansvar for kommunen å stagge denne kostnadsveksten og heller drive mer effektivt? Jo, og det gjør de. De er utrolig gode på å omstille seg, som jeg har sagt. Men allikevel så står ikke løfter og forventninger i stil med de ressursene som stilles til rådighet. Og da må vi rett og slett ha en ærlig samtale om hva kan innbyggeren forvente seg av velferdstjenester hvis vi må stramme inn på norsk økonomi. Det kan det se ut som hvis vi skal bruke mye mer på forsvaret, men da må vi også være ganske ærlige med innbyggerne. Hva er vi kan forvente av tjenester? Da kan man ikke sitte med overbudspolitikk på Stortinget og gi løfte på vegne av kommunene. Og sier du til dem som sitter og tenker, dette har vi hørt før, hvert år kommer bønnen fra kommunen og mer penger fra staten?
Nei, det er jeg dypt uenig i, fordi det er ikke så interessant for media å skrive om det hvis det går bra. Så vi har nok gitt beskjed om alvoret tidligere også, men det tyder også på at kommunene er ganske flinke til å omstille seg og finne gode løsninger. Så hvis man ikke har tenkt å gi mer penger, så må man i hvert fall gi større frihet, slutte med bemanningsnormer, standarder, kompetansekrav og detaljstyre kommunene, for da har man i hvert fall et større handlingsrom enn det man har nå med alle de kravene som pålegges. Du sier regjeringen og Stortinget i realiteten har to valg. Hva er det? Ja, det ene er jo selvfølgelig å bevilge mer penger, slik at det er fullfinansiert de tjenestene som innbyggerne forventer de skal få. Det andre er i hvert fall å se på handlingsrommet. Det betyr å slutte med denne statlige detaljstyringen, fjerne bemanningsnormer, gi større frihet ut, redusere den statlige styringen som binder opp ressursene i alt for stor grad. Altså si tydelig fra om hva kommunene skal gjøre mindre av. Selvsagt. Ja, da er ballen hos deg, kommunal- og distriktsminister Erling Sande fra Senterpartiet. Hva er ditt budskap til kommunepolitikerne som akkurat nå sitter og diskuterer hvor de skal kutte i tjenestetilbudet? Nei, for det første er det at vi ser at det er en krevende situasjon nå rundt om i kommunene, og har forståelse for at 2024 er blitt et veldig krevende år, og det er nettopp det som ligger bak den satsingen som vi varslet i vår, nemlig at i 2025 så kommer vi til å øke inntektene til norske kommuner. Og så gjør vi i tillegg et annet grep, vi omfordeler, slik at vi gir mer midler til de kommunene som trenger det aller mest. Vi skal snakke mer om det nye inntektssystemet som du sikta til der litt senere, men først dette med veksten på 2,5 milliarder kroner i frie inntekter som Helgesen var inne på, så står det svart på hvitt i revidert nasjonalbudsjett som din egen regjering la fram. Prisveksten har spist opp mye av handlingsrommet. Når det tas hensyn til merkostnader knyttet til demografi, så er nivået på de frie inntektene om lag på 2016-nivå. Så hvorfor snakker du fortsatt om en økning i frie inntekter da? Ja, det er reell øke i frie inntekter, men det er klart vi tar innover oss også at kostnaderne øker og renta øker. Kommunene blir nå truffet av det samme som privatøkonomien til folk, nemlig dyrtida. Og da er det viktigste arbeidet regjeringen gjør er jo å få kontroll på prisveksten og stagge renteveksten. Det betyr mye for tryggheten i hverdagsøkonomien til folk, men det betyr også mye for norske kommuner. Og så må vi i tillegg løyve mer midler. Ja, kommer det en krisepakke med mer penger til kommunene nå? Ja, vi har varslet i kommuneproposisjonen i vår at vi kommer til å øke de frie inntektene til kommunene med 2,5 milliard kroner utover det som følger av demografi som vi var inne på, at befolkningen endrer seg. Men dette hørte vi i mai, Sande, og så kommer det et nytt statsbudsjett nå, så hva kan du si om bønnen fra KS om økte overføringer? Og så har vi tatt inn over oss at situasjonen er veldig krevende. Jeg kan ikke komme med tall fra statsbudsjettet nå, men vi tenker å følge opp den satsingen som vi har varslet overfor norske kommuner, så får vi komme tilbake til den eksakte summen. Vi skal også ta inn Høyre og kommunalpolitisk talsperson Mudassar Kapur. Velkommen hit. Hva er Høyres svar på disse akutte pengeproblemene i norske kommuner? Vårt viktigste svar er at kommunene må være trygge på, og skal være trygge på, at de settes i stand til å levere sine lovpålagte tjenester og gi innbyggerne god kvalitet i det tjenestetilbudet. Og da handler det ikke bare om hvor mye penger det er snakk om. Der forventer jeg at regjeringen kommer med statsbudsjett som treffer på situasjonen. Men det handler også om hvordan vi bruker pengene. Og det er det vi hører i dag. Vi ser at regjeringen for eksempel har brukt over 1 milliard kroner på å lage nye fylkeskommuner. Dette er penger som kunne vært brukt på bedre tjenester. Vi har en regjering som satser for lite på valgfrihet i eldreomsorgen, kunnskap i skolen. Dette er også med på å levere eller ikke levere gode tjenester i kommunene. Og så har vi sett en fullstendig stillstand i regjeringsarbeid med omstilling og digitalisering, slik at kommunene selv også kan være med på det effektiviseringsgrepet som må tas. Og det viktigste vi kan gjøre nå fremover. Jeg stopper deg der, Kapur, fordi at du trekker frem det som er regjeringens pengebruk her, og at man kan bruke pengene på annen måte, men valgseieren i fjor gjør jo nå at Høyre styrer flere av de største kommunene i landet, også i Oslo, der E24 i går kunne fortelle at det skal planlegges kutt på 2,3 milliarder kroner frem til 2028. Og da er det vel bare å glemme prioriteringene som dere gikk til valg på, nemlig løftet om å kutte i eiendomsskatten?
Nei, det synes jeg blir en vel forhastet konklusjon. Våre lokalpolitikere har gått til valg på at de skal holde de lokale skatter og avgifter nede. Altså Høyres svar er da å gjøre kommunenes budsjettsprekk enda større ved å fjerne en del av inntektene? Nei, ikke Høyres. Dette er ikke Høyres svar. Høyres svar er at vi skal sørge for å ha en bedre og mer effektiv drift. Vi må kutte der vi må kutte, men det betyr ikke at det alltid er innbyggerne som skal betale for det. Kommunen kan også selv være med på å ta grep gjennom effektivisering, gjennom digitalisering, gjennom bedre innkjøpsprosesser, og ikke minst mer samarbeid på tvers av kommunegrensene. Dette er grep vi både har foreslått i Stortinget og som våre lokalpolitikere jobber med. Men det som jeg tror har vært litt vanskelig for flere lokalpolitikere er at vi har en regjering som lover veldig mye når de legger frem budsjettene sine, så viser det seg gang på gang at anslagene ikke treffer, og de vil ikke ta tak i de viktigste utfordringene. Rapport etter rapport viser at små, usentrale kommuner er overrepresentert i statistikken over de som ikke får levert sine lovpålagte tjenester eller greier å bygge et godt nok næringsliv. Disse rapportene legges i skuffen. Vi mener at nå er det på tide å også få jobbet mer med omstilling, sørge for at kommunene kan samarbeide mer, og at vi også får en mer omstilling i Kommune-Norge generelt. La oss gå litt inn på dette som vi snakket litt om i stad, nemlig dette nye inntektssystemet for kommunene. For regjeringen endret tidligere i år også altså fordelingen av skatteinntektene mellom kommunene. Hensikten var å gjøre systemet mer rettferdig ved å styrke økonomien til fattige kommuner. Men da forslaget kom, så ville Høyre sende det rett tilbake til regjeringen. Denne omleggingen gjør situasjonen mye verre for kommunene, sier du. Helt kort, hva er problemet med det regjeringen har gjort? Problemet med det regjeringen gjør er at de tar ikke tak i noen av de strukturelle utfordringene vi nå hører fra KS, og som fagrapporter viser, at små og usentrale kommuner sliter med kompetansemiljøer og kan ikke levere sine lovpålagte tjenester. Da må man tenke nytt, da må man tenke omstilling, tenke mer samarbeid og tenke større. Ingen av de tingene har regjeringen fulgt opp i sin kommuneproposisjon som du var inne om. Disse rapportene legges ikke bare i skuffen, men rett i søppelbøtta. Så tar man store penger fra noen få kommuner og smører de tynt utover små kommuner. Og det som på en måte blir litt parodien her er at selv de som får pengene sier at det ikke hjelper dem, fordi man tar ikke tak i de strukturelle utfordringene, for eksempel befolkningsvekst eller fraflytting. Så vi har sagt at saken må sendes tilbake. Regjeringen bør gå i dialog med Kommune-Norge og legge frem med bedre plan. Her var det mange utfordringer tilbake til deg, Sande, både når det gjelder dette nye inntektssystemet, men også den generelle pengebruken deres. Ja, det Kapur og Høyre her påstår er, altså nær sagt, heldigvis helt feil. Vi jobber selvfølgelig med de strukturelle utfordringene til Kommune-Norge. Det vi ikke jobber med er en ny sammenslåingsreform, slik Høyre da ønsker seg. Nå mener vi at kommunene må få bruke energien på det som er viktige tjenester for folk. Altså det er eldreomsorg, det er kvalitet i skole, og vi skal ikke sette en masse kommunalt tilsette nå til å jobbe med en ny stor sammenslåingsreform. Og så til det med inntektene til kommunene. Jeg har jo registrert at Høyre har vært særlig opptatt av noen kommuner. Asker og Bærum kom tidlig opp i debatten i Stortinget også. Det er viktige kommuner. Men Senterpartiet og Arbeiderpartiet er opptatt av at alle kommuner i dette landet skal tilby gode tjenestetilbud. Og da har vi gjort en dreining der vi har tatt noen midler fra de kommunene som har størst inntekter, og gitt til andre kommuner som er viktige å bygge opp under nå. Det er Drammen, det er Lillestrøm, det er Fredrikstad og en masse andre kommuner som har store utfordringer, som nå får et mye bedre utgangspunkt for å gripe fatt i det. Helt kort, Kapur. Ja, jeg lurer nesten på om statsråden og jeg deltar i samme debatt. Inngangen her var at flere kommuner roper varsko. Det er fagrapport etter fagrapport som viser at kommunene sliter fordi man ikke får gjort den nødvendige omstillingen. Og så er det også slik, gode statsråd, at de kommunene som nå får de pengene som du skryter av, sier også selv at de ikke løser de utfordringene. Så jeg mener fortsatt at regjeringen trenger å gjøre en jobb. Nå må vi gjøre den nødvendige omstillingen. Vi må sørge for at kommunene samarbeider mer, effektiviserer bedre. Og så må staten, eller regjeringen i dette tilfellet, begynne å snakke sant om hva de legger på bordet. Pengene er brukt opp lenge før de er presentert, fordi man ikke legger frem ærlige budsjetter. Da må du svare på en ting. Unnskyld, Sande, da må du svare på en ting, Kapur. Vil Høyre sette av friske midler neste år, sånn at kommunene kan få økte overføringer?
Hvorfor først se hva regjeringen legger frem, men det vi kan love er at vi kommer til å fortsette å komme med gode forslag som setter kommunen i bedre stand til å levere sine lovpålagte tjenester. For eksempel at vi ber om å få se på hvordan vekstkommuner kan komme bedre ut, et hovedstadstilskudd, andre ting som kan bidra til at kommuner som sliter kommer bedre ut enn det de gjør i dag. Takk. Vi avslutter med Gunn-Marit Helgesen. Har du hørt to rikspolitikere svare på utfordringene? Hva sier du til det de sier? For det første så vil endringer i inntektssystemet kanskje bidra litt, men det vil likevel ikke være nok. De må gjøre omstillinger og endringer i forventningsgapet som er for stort. Takk til